En liten fiskehistorie fra Femundsmarka sist sommer. Dette er sinnssykt. Ørret tatt. Tatt igjen av gjedde. Det var ikke bare fiskeren på land som ville ha ørretten. Kom inn da. Sjekk dem da. Men skal du ta den med hoven, eller? Skal jeg ta den med hoven? Gjør det. Jeg tror ikke den likte det. Det kan være noe særlig keen på det. Hvordan skal du ta den da? Skal vi se. Der kommer jeg. Jeg slapp, ja. Jeg slapp fisken da.